Å kopiere tekst kan spare deg for mye arbeid når du jobber i Microsoft Word. Nå skal jeg vise deg på forskjellige måter du kan gjøre det på. Jeg har en tekst i Word, det er en merke. Den kan jeg da for eksempel merke med å holde venstre musknapp inne fra venstre over det området jeg ønsker å merke. Et annet alternativ er hvis du ønsker å merke et avsnitt, det er å klikke tre ganger på avsnittet, og da vil den merke hele ordet. Jeg er veldig glad i hurtigtaster. Borte til høyre på skjermen nå kan du se oversikt over mange hurtigtaster. Hvis jeg trykker Ctrl C på tastaturet, så kopierer jeg teksten ut på en utklippstavle, og så går jeg til et nytt sted med innsetningspunktet mitt, som vi ser står og blinker under den første setningen nå, så tar jeg Ctrl V. Og på den måten så limer jeg inn teksten. Vi kan også gjøre det på andre måter. Vi kan merke teksten, så kan vi høyreklikke på teksten, og så kan vi velge kopier. Vi kan også nå gå til linjen under, og i stedet for å ta Ctrl V, så tar jeg nå høyreklikker, og så får jeg opp flere alternativer, og følg med nå dere. Fordi at vi har en forhåndsvisning her. Nå, hvis jeg beholder kildeformateringen, da blir det noe som jeg skal vise om litt. Her er det en flettingsløsning. Her kan jeg velge, og da blir det rett og slett et bilde som ikke går an å redigere på etterpå. Eller vi kan velge dette alternativet som bare er tekst. Så da limer jeg den, og da har jeg kopiert inn teksten. Den siste måten du kan gjøre det på inni Word, det er at du merker teksten, og så går du opp på skillekortet hjem, og der er det funksjonen kopier. Da kopierer jeg teksten, og så går jeg inn på stedet der jeg vil ha den innlimt, og så går jeg opp på dette valget, der står det lim inn. Der kan jeg enten bare trykke rett på knappen, eller jeg kan trykke på pil nedover, og velge de samme alternativene som vi nettopp snakket om. Og for øvrig, om bildet, nå gjorde jeg om dette til et bilde, og nå er dette som skalerbart bilde å regne, som kan roteres og alt mye rart. Veldig sjelden jeg bruker det, men da vet du hvordan du gjør det. Av og til ønsker du å kopiere tekst fra en nettside på internett, og da gjør man på følgende måte. Man tar med seg og merker det området man ønsker å kopiere. Og så er det muligheten her å høyreklikke og velge kopier, eller Ctrl C som vi viste tidligere. Så går vi over i Microsoft Word. Og nå, når jeg høyreklikker nå for å lime inn, så skal jeg vise deg de forskjellige alternativene igjen. Og nå skal jeg vise deg hva dette med kildeformatering er. Som du ser på skjermen nå, så er det en helt annen font, altså skrifttype. Du ser at den fete teksten er fortsatt fet, og du ser at lenkene fortsatt er klikkbare og blåe. Det neste alternativet, det heter flettkopiering. Det du ser på skjermen nå, det er at fonten er forandret til den samme skrifttypen som du har i hoveddokumentet ditt. Men noen formateringer er igjen, sånn som at digital kompetanse har fet skrift, og lenkene er fortsatt klikkbare. Hvis vi titter på den siste alternativen, så heter den behold bare teksten. Og som du ser nå, hvis jeg hadde klikket her nå og limt inn denne teksten, så hadde jeg mistet lenkene, og jeg hadde mistet muligheten til å utheve forskjellige typer tekst, som fet, kursiv og så videre. Ønsker du klippe ut, så gjør du det på nesten akkurat samme måten jeg viser. Vi markerer teksten, for eksempel ved å trippelklikke på teksten. Så kan jeg ta hurtigtasten Ctrl X, klippe ut teksten, så går jeg med innsetningspunktet der jeg vil lime inn teksten, setter den kanskje på en tom linje, og så tar jeg Ctrl V, og så har jeg limet inn den aktuelle teksten. Jeg kan også gå og markere teksten, høyreklikke med muspila oppe på teksten, velg saksa, klipp ut, og så gå til det stedet der jeg ønsker å lime inn teksten, og så høyreklikke, og så velger jeg igjen samme formatering for lim inn som tidligere. Siste, det er at jeg merker teksten, går opp på verktøylinja til ikonet klipp ut, går til det stedet i dokumentet der jeg ønsker å lime inn, og trykker da på knappen her lim inn eller pil nedover for å lime inn det alternativet jeg måtte ønske å velge. Jeg gjør det også helt likt hvis jeg ønsker å flytte objekter i Word eller kopiere de. Jeg trykker på objektet ved å få sånne fnotter rundt objektet, i dette eksempelet et bilde, så kan jeg høyreklikke på det
og velge kopier. Jeg kan gå opp på toppen her og trykke på kopier, eller jeg kan trykke Ctrl C og kopier. Så går jeg til det stedet dokumentet der jeg ønsker å lime det inn. Jeg går da enten og trykker lim inn her oppe. Jeg tar og høyreklikker og velger lim inn bilde, eller jeg tar Ctrl V for å lime inn bildet.